skyte han på blinke. Da er vi da i stand til å lage crewet. Hvis dag D, skriver jeg if D, det er en dato. I mitt eksempel, husk at jeg alltid bruker eksempler, lille du ut, 18.9. Hvis det er intervallet for bestillingen, og hva er bestillingen? Jo, vi har nettopp lest den. Hvis den er større eller lik fra dato, og det er mindre eller lik til dato, i så fall har vi en bestilling på denne dagen fra før. Og da hadde vi R-et vårt, plasser reservert dag. Av I. Den blir 1, 2, 3. 1 til 2 i vårt tilfelle. Den 18. er dag 1 i vårt tilfelle. Må være lik det den var fra før. Pluss 1. Og så, hvis plasser reservert dag av I er nå blitt lik antall ledige det var et dårlig navn, antall plasser skulle det være. Sånn fikser jeg hele tiden. Det har selvfølgelig ingenting å si hva du kaller det, men hvis noen skal vedlikeholde programmet ditt, så er det veldig kjekt at du har fornuftige variabelnavn. Det er jo antall plasser på parkeringsplassen som det her skal oppgi. Men hvis vi nå har 9 plasser på Gardermoen, og vi har tatt opp at vi har reservert 9 plasser, da er ikke det flere ledige plasser. For datoen. Og da har vi et valg. Vi kan nå hoppe ut. Og sannsynligvis er det rett. Hvis ikke, så kan vi hende at det blir, hvis han bestiller for en måned, at han får 30 meldinger om at det er fullt for hver eneste bid i dag i den måneden. Så jeg tror vi kan si, vi lukker dette datasettet vi er inne i nå, og så går vi ut av subben. Eller vi kunne gått ut av loopen, det er kanskje finere. Vi går exit do and if. And if. Nå ser du hvor viktig det er med struktur. At de har det pent under hverandre. Den. Og her må vi huske move next. Ellers går vi i evig loop. Neste record. Close and vid. Ha. Ja. Bortsett fra. Når jeg kommer hit, så har jeg lyst til å si. Ledig fra tekst fra til og tekst til. Derfor kan jeg ikke hoppe ut dit, for her sier jeg ingen ledige plasser, så kommer jeg ut hit, og så sier jeg det er ledig. Så jeg må nok gjøre sånn som jeg tenkte først. Close. Exit sub. Så kommer vi helt hit, da vi sjekket alle dager og alt er ledig. Ok, det her blir et ganske stort program. Det som er her, det er standarddeklarasjoner. Det som er her er kontroll på inndata.
her måtte vi lage en liten funksjon for å finne antall plasser. Jeg la det først inn i komboboksen, tenkte ha noe, jeg har gjort noe lurt, men så oppdaget at jeg trengte navnet på området også. Og siden jeg bare kan lage én verdi i komboboksen, så valgte jeg da å lage navnet på området der, og så heller hente frem antall plasser her. Dette er en initiering som sier at denne kunden ønsker å parkere i 2 dager. Vi lager et element, et plasser reservert dag, på hver av de 2 dagene. Setter det til 0. Alternativ kunne vi satt det til antall plasser, så talt ned i stedet for talt opp, men det blir noe fett. Så går vi gjennom alle bestillinger, og nå er vi kun interessert i bestillinger i det området kunden oppga, Gardermoen A1. Så at vi en variabel D går fra den 18. til den 19. For hver dag så spør vi, er det større enn den forrige bestillingen som lå der, og mindre enn fra datum på den, så er det inne i det området på den bestillingen. Og hvis svaret er ja, så vet vi at da er det reservert en dag, en plass på denne dagen. Og hvis vi oppdager at vi har reservert alle ledige plassene, altså de 9 plassene på Gardermoen, så ser vi at det er ikke flere plasser å gi beskjed til han bilisten her. Dessverre, du kan ikke få lov å parkere på dag D. Men vi kan kjøre det her. Det sier vi først, alltid lurt. Ja, nå har vi bare 2 data. Vi skal legge mer dataelementer etterpå, for da kan det hende at vi skal teste en del ting. Gardermoen A1, 18.9. Sjekk om ledig plass. Ja, den heter CMB. Området er endret på ett sted. Jeg skulle tatt en debug print forresten på det her. Det kan jeg kanskje gjøre først. Ja, da er man fornøyd da. Ja, ja. Next D skal det stå der selvfølgelig. Da skal vi være klar. Ja, nå er det sånn at det her er sånn vi skal basic tull. Hvorfor den? Der. Ok, det første vi har gjort, alle den sjekken her da, og vi har funnet ut at vi har jo oppgitt et område, vi har oppgitt en fra dato og en til dato, og fra datoen vår er ikke større enn til datoen, så alt i orden. Vi kan etterpå sjekke hva vi skal gjøre tull der. Nå skal vi gå inn og finne antall. Kom hit, hent alt den plasser for parkeringsplass, hvor plassnavn er Gardermoen A1. Og siden det her er en string, så må vi ha disse her apostrofene rundt. Hvis vi ser på hva det her blir nå da, så ser vi at her kom den første, ser dere at den første stringtegnet kom inn. Så jeg legger til en streng som behar dette ene tegnet her på slutten. Finn antall er lik 9. Finn antall returnerer 9. Antall plasser er nå blitt lik 9. Det stemte for Gardermoen. Altså, egentlig skal det være 900 eller 1200 eller et eller annet sånt, men vi opererer med små tall for litt etter å teste. Det er lik den 18. Gå fra den 18. til den 19. i step på en dag. Antall dager blir 1. Vi legger inn et element, plasser reservert for dag 1, som er vår den 18. Siden den er 0, antall dager blir 2. Vi legger inn element 2, og plasser reservert dag er lik 0 for den. Så nå har vi opprettet 2 R-elementer. 1 for den 18. 2 for den 19. Så skal vi gå gjennom alle bestillingene for Gardermoen A1, og så går vi fra den 18. til den 19. Og så sier vi, hvis den 18. er større enn det området som er reservert i, og mindre enn 25.9,
som åpenbart er tilfelle, så vet vi at det er reservert en plass på denne dagen. Den er nå blitt lik en. Er det blitt likt antall plasser? Nei. Så går vi opp, og så blir det nå lik den 19. Og det er fortsatt i det intervallet vi holder på med. 19. er større enn 10. og mindre enn 25. Så vi forteller at det er reservert en plass på 19. Da har vi gått gjennom hele intervallet, så tar vi neste bestilling. Og vi går fra 18. til 19. på nytt igjen. Nå er fra dato 1.10. og til dato 17.10. Og det er utenfor vårt område. Vi er ikke interessert i det her, så vi hopper over det. Kommer ned hit, lukker en datasette. Det er ledig fra 18.9. til 19.9. ser vi OK. Det vi ikke har gjort, er at vi må legge inn en bestilling. Men det kan vi gjøre. Hvor skal vi gjøre det? Da er det to muligheter igjen. Vi kan be han oppgi bilnummer og telefonnummer. Men det er jo litt dumt han skal oppgi sånne ting hvis det ikke er ledig plass. Så da legger vi på en knapp til vi her som sier bestill. Da tar vi må ha et bilnummer variabel. Registreringsnummer. Den skal hete nå. Tekst. Regnummer. Og det, ja, og skal vi ha telefonnummer. Og den heter teksttelefon. Og så må vi lage en knapp bestill. Og så må vi sjekke bestill. Den kan hete kombestill. Event. Her må vi sjekke om vi får et bilnummer. If is null tekstregnummer, then call msg box opp i regnummer først. Tekstregnummer dot set fokus. Exit sub, hopp ut. Da har vi håndtert den. Og så kan vi få det samme på telefonnummer. Og det i og med det ligner, så kopierer jeg. Tekst, jeg tror du kalte det teksttelefon. Oppi telefonnummer først. Tekst. Telefon. Ok, det her er feilkontroll som vi har, fordi at vi vet at det ville være komplisert hvis vi tar med oss data med feil. For eksempel, kan vi si lage en bestilling uten regnummer, uten telefonnummer? Det er umulig å gjenkjenne den bilen når den kommer. Men når vi nå har sjekket at vi får de verdiene, så er det greit. Selvfølgelig kan brukeren oppgi tastefeil regnummer, men det er på en måte ikke vårt problem. Når han kommer da, så vil ikke vi finne han igjen i bestillingssystemet. Men det som vi burde gjort her da, det finnes en database over alle bilnummer. Vi kunne sjekke om han fantes der, slik at vi kunne ta noen trykkfeil. Så hvis du oppgir et registreringsnummer som ikke finnes, så får du en feilmelding. Men det gjør ikke vi her, selvfølgelig. Og nå skal vi da lage en bestilling. Ha, det har vi gjort før. String SQL. Og da brukte vi for å lage insert into, og hva heter det, bestillinger. Og hva skal vi lage? Vi skal lage, kan være litt greit
Og den nye Visual Basic er dritt. Det er jo det som bruker hele sånn da. Stillinger, og så vil jeg ha koden min, og så vil jeg se begge deler samtidig. Det er litt lurt. Området heter den første. Det er en tekstvariabel fra dato til dato regnummer telefonnummer. Ok, det fikk vi med i. Da kan vi lukke den. Og så må vi oppgi verdiene. Området er en string. Det er CMB-området. Ja, vi kunne begynne på nytt igjen her. Vi setter på et sånt forsettelsestegn. Og så husker jeg ikke helt på en dato hvordan det skal oppgis, men vi forsøker rett frem. Tekst fra heter vel den. Nytt komma. Og tekst til, så jeg håper det her er rett. Og komma apostrof. Og tekstregnummer. Og apostrof, komma apostrof. Det er viktig å holde orden på det her. Tekst, telefon. Det er disse feltene der verdiene ligger i. Og så må vi avslutte herligheten. Og da må vi ha en string og en parentes. Og så må vi kjøre denne her strengen. Current DB. Og da brukte vi execute string SQL. Ok. Og så skriver vi melding til brukeren. Stillingen er lagret. Så nå har vi egentlig et komplett program som kunne brukes av et parkeringsselskap. De kunne tatt denne Visual Basic-en, og så kunne de kjørt den rett på sin kontormaskin, og folk ringte inn og bestilte. Og så kan du lage en webløsning av det her, og så kunne du lagt ut på web, og så kunne kundene bestilt selv på web. Men som sagt, i en profesjonell versjon så vil vi kanskje ha en kontroll på at bilnummer var korrekt og en del andre ting. Men shit, det her er i hvert fall 90% av det som skal gjøres. Vi må definere noen sånne, denne dim-string SQL brukte vi her. S-string. Bortsett fra, skal vi se, nå tror jeg vi har fått til noen. Ja, kompilering gikk bra, vi saver. Det er bare en liten ting. Ok, han likte ikke det der, 18.9. Nei, jeg tror vi må ha sånne apostrofer på disse datoene, det glemmer jeg alltid, så dere må få lov å rote med dere også. Og selvfølgelig på eksamen så gjør jeg blafferen. Og sånne ting, skal vi se. Nei, han vil ikke ha string heller. Vent litt, er det en annen? Jeg har gjort en feil tillegg. Kanskje ikke det var det, da skal vi søke igjen til. Jeg har glemt den. Det er sånn, for det var, der startet jeg en string, og der må jeg slutte en string. Det kan hende at det var det som var feil. Da må vi ha stringer der også. Jeg har aldri forstått det datobegrepet her. Jeg søker den. Så her må jeg bare forsøke meg frem hver gang. Telefonnummer er unknown field. Nå begynner vi å få orden på det her.
telefonnummer. Der ser du, det er så mange måter jeg skal gjøre det her på. At det, telefon. Du vet, i vanlig sånn, når du skriver det dagligtallet, så vil telefonnummer og telefonnummer egentlig være samme betydning. Men her er det vidt forskjellig. Nå får vi håpe at det her går bra. Ja, bestillingen er laget. Skal vi sjekke om man blir laget den bestillingen? Gardermoen A1 18.99.99 UR, yes. Men dette programmet her har en feil, en alvorlig feil. Er det noen som ser den? Riktig. Så hvis du sjekker at det får du si at det er fullt, så går du bort hit, bare trykker du bestill, og så bare passer du på å komme litt tidlig til flyet, sant? Så det er en annen stakker som da ikke får plassen sin. Så vi kan ikke tillate folk bestiller uten at det er ledig plass. Men det kan vi fikse lett. Den der het kombestill. Vi sier at den her er disabled. Hjelper ikke å trykke på den. Hør. Du har kjørt den. Da enabler vi den knappen. Og så må vi passe på at vi etter å ha lagt inn bestillingen setter vi den tilbake til folks igjen, så ingen kan trykke på flere ganger. Virker det her? Kanskje. Vi tester. En veldig stor fordel med Issue Basic er at det er lett å gå fra sånn programmering til testing. Og vi ser hvor viktig det er, for du får ikke alt rett første gangen. Ja, det var en break. Ledig. Og så går vi tilbake hit. Og da er den. Og nå den. Så nå kan ingen lure systemet. Skal vi legge inn noen flere eksempler på bestillinger rundt omkring det området her? Og vi, nå bruker jeg bare denne Gardermoen A1 da, fordi at det er jo ingen vis å gå på Flesland. Gardermoen A1. Her er en som bestiller fra 18.9. til 18.9. Han bestiller bare en dag. Her er en som bestiller fra 19.9.14 til 19. Også en dag. Og så tar vi en fra 17.9. til 20. Dekker hele området vårt. Skal se, hvor mange har vi mellom 18. og 19. Der er vi 1. På 18. i hvert fall. 1, 2, 3, 4, 5. Vet du hva jeg gjør? Jeg sier at det er bare 5 plasser på Gardermoen. Her ser dere poenget med ikke oppgi 300 eller 900 eller hva det er. Sjekk om ledig plass. Ingen ledige plasser for 18.9.2014. Det var 5 bestillinger. Vi sa at det var 5 plasser. Hva med vi skal parkere fra 19. til 20. Det var også 5 plasser på 19. Så det stemmer. Hvis vi tar fra 20. til 20. da, en dag,
Da er det ledig. Fortsatt ledig. Ja, det kan vi selvfølgelig hindre da. Nå endte vi opp med ingen ledige plasser for 20. Men jeg er helt enig, altså, vi fortsetter jo her at kunden oppgir et fornuftig bilnummer og kun bestiller plass en gang. La oss si vi skulle hindre akkurat den feilen, så du helt riktig påpeker at da må vi gå igjennom og sagt at du kan få lov å legge inn flere bestillinger selvfølgelig, men ikke flere bestillinger som dekker samme dato. Ja, altså, samme bil på samme dato må være kravet. Så hvis du finner en bestilling fra før for UR123 på den i det intervallet inn i en av de dagene, så har du en feil. Det er ganske lett å fikse det, for det betyr bare at du kan søke gjennom bestillinger, ikke bare for Gardermoen-området, men for det bilnummeret. Og så kan du bruke akkurat samme programmet, men hvis du finner en bestilling, så slår du til og sier at du har bestilt fra før. Så vi kan jo ta den da. Ledig plass må du kan få... Ja, la du få lov å sjekke om ledig plass, men du får ikke lov å bestille plass. La oss si det sånn da. Vi har tid til å fikse den. Vi ser... Kom bestill. Ja. Da, jeg tror vi tar den her. Kopierer den. Gå opp til kom bestill. Kopierer inn hele denne skiten. Og hva heter det? Regnummer. Lik. Ok, jeg håper jeg får oppgitt et registreringsnummer, og nå skal jeg sjekke om vi finner denne her. Hvis denne datoen nå, så det går fra 18. til 19. Hvis den finnes i området fra før, da har vi fått en feil. Ikke igjen, men vi må deklarere det. Hvorfor må jeg deklarere det her? Du kan si, men herregud, ID-en var jo deklarert her. Men det er inne i kom ledig. Og nå er vi inne i kom bestill. Derfor må vi deklarere den her på nytt igjen. Og standardsett og string har ikke vi deklarert.
Da vet du, begynner det å bli greit. Ok. Skal vi se. Skal vi forsøke oss på her, der vi har ledig... Nå kan du øke antall plasser på Gardermoen, nå tilbake til 9 da, så vi har litt å gå på. Slipper vi for det problemet. Men vi har her UR11. Han har parkert, vi tar en mer komplisert en. Skal vi se. En for 18-19. Altså nå har vi jo selvfølgelig tillatt flere parkeringer på samme område før, så det må vi kanskje passe på at... vi ikke har gjort. Men ta denne her. Fra 18. til 19. har UR 111. Så den er blank der. Ok. UR 111 med blank har da bestilt fra før. Så vi lukker den. Går fra 18. til 20. Sjekker om det er ledig plass, og nå er det ledig, for nå økte vi antall plasser. Og så spør vi bestill på den her. Det ligger en bestilling for denne bilen på den 18.9. fra før. Ikke utført. Men det var veldig viktig påpeking, at vi må passe på at vi ikke gjør sånne ting. Så se at veldig mye av koden rundt dette programmet, de blir som feilsjekk og kontroll. Men det er veldig viktig å ta feilene, så ikke de vil komme inn i databasen. Hvis vi hadde oppgitt, hvis han hadde trykt bestill plass to ganger, sant? Og det, sånn, det kan være at du trodde ikke fungerte i går, eller et eller annet sånt, sant? Og så har du glemt at du har bestilt fra før. Hva blir to bestillinger betyr? Det betyr at vi ikke utnytter plassene våre. Så når samme fyren har bestilt kanskje to og tre ganger, så kommer han neste og sier, dessverre er det fullt. Og han skulle betale 1.000 kroner for å parkere i denne uken. Nå taper vi 1.000 kroner fordi at det ligger flere bestillinger på samme bil. Så nå hindrer vi det. Ja. Det kan jo være at du kan få et spørsmål om du vil delete den eksisterende, da. Ja, det er helt klart at nå har vi sperret det her, så jeg er helt enig. Det vil være veldig fornuftig nå å spørre, vil du slette den forrige? Sant. Det kan vi jo gjøre enkelt, men det er helt enig, fordi at på en måte har vi... Vi har nå satt brukeren i en kinkig situasjon. Det kunne vært at han forrige var fra 18. til 18. Og nå skal han fra 18. til 20. fordi at han oppdaget at han skal være 2 dager lenger i Tromsø. Så vi må fikse det. Vi må helt enig må gi han en løsning. Da går vi inn hit. Og da skriver vi if message box fra før. Og så sier vi vil du slette denne? Det er det muligheten du får. Ja. Men hvis du da har oppgitt feil bilnummer, altså det er bilnummeret til den andre, og så sletter hun. Ja. Det er klart at men sannsynligheten at du treffer en annen bilnummer, den er liten. Det er vel da jeg begynner med login-systemet. Ja. Jo, men jeg tror at når du bestiller sånn parkering, du logger nok ikke inn, altså. Men du kan selvfølgelig sette, når du sender bekreftelse på SMS, du sender bekreftelse på e-post. Men det er veldig mange bilnummer, og sannsynligheten for at du skal treffe en annen sin er veldig liten. Men vi må jo passe på at du oppgir et fornuftig bilnummer. Vi kan selvfølgelig etterpå nå gå inn og se på hva det er å bestille parkering. Det ligger en bestilling for denne bilen på den dato fra før. Vil du slette denne? Og da må vi skrive VB, ikke... Abort, retry, ignore, ikke VB information, men EV, yes, no. Og hvis svaret er VB, no, da closer vi og exit sub, else, da skal vi slette. Jeg har to sånne og-tegn. Før vil du slette denne, og så skal vi ha riktig struktur. Og da tror jeg det beste måten å gjøre er å si edit.
Delete. Update. Her innfører vi mange nye ting på en gang. Og så må vi ende den ifen der. Og så må vi hoppe ut av denne loopen, så ikke vi går og forsøker på neste dag. For nå sletter vi hele bestillingen. Exit for. Det der vil dere sikkert oppdage hvis dere gjør en feil. Ok. Messagebox kan vi kalle. Da får du en melding på skjermen. OK. Ikke OK. Eller trykker OK på. Hvis vi sier if messagebox, da kan vi putte inn yes, no der. Da får han yes, no mulighetene. Hvis han svarer nei, så gjør vi akkurat det vi gjorde før. Vi har sluttet å dykke ut. Men hvis vi svarer ja, så editerer vi den rekorden vi er inne i. Vi sletter den og oppdaterer. Dette bør gå bra. Skal vi se? Debug. Kompilert. Ser du, nå fikk vi yes, no. Ja, han nekter å slette den. Det har jeg vært med på før. Uff, jeg husker ikke helt hvordan jeg gjorde det her. Skal vi forsøke? Går det bare med delete? Kjør en gang til, se hva som skjer. Ok, da har han slettet den. Du skal ikke ha, når det er update og edit skal du bruke når du endrer på verdier. Du skal ikke bruke det når du deleter. Det var det jeg tok feil. Da sier jeg tidlig bestillingen slettet, så han får beskjed om det da. Men det er delete av rekorden. Og da bør det nå ikke ligge... Ser du det? Det ligger ingen bestillinger på samme nummer. Så jeg slettet den fra 18. til 19. og la inn en ny fra 18. til 20. på det bilnummer. Skal vi bruke litt tid på... Velg dato, se her, minner ikke dere ned vi har laget. Det var et forferdelig brukensnitt da. Ja, videre, videre, og jeg velg tid. Ja, ja, det er klokken 7. Velg utkjøringsdato, 19.23. Gikk han helt i spinn. Vel tid skal jeg gjøre 12. Og der er utsolgt. Ha. Fornavn, etnavn, e-post, bekreft e-post, mobilnummer, postnummer, registreringsnummer, kjøretøy, flightnummer, avreise. Er det noen som har et bilnummer? Nei, vi bare sier 1, 2, 3, 4, 5, 6, så ser vi hva. Han godtar sikkert det, vet du. Ja. Dette er akkurat som det programmet vi har laget. Det eneste forskjell var at de ville ha tid. Dette her er lett å lage.
i et enkelt webskjema. Vi snakket litt om det i forbindelse med turbokforlaget vi har sammen med skiten. Dette her kan vi få en tjeneste via nettet. Så vi bare henviser til en betalingsside som gjør den biten der og setter inn den og tar hensyn på det. Men i praksis så var det her akkurat så, bare at de hadde tid i tillegg. Hva er fordelen med tid? Jo, fordelen med tid er at da kan de, hvis en drar klokken 12 og en annen kommer klokken 2, så vi booker hele dagen, men her kan du altså utnytte plassen. Men er det ikke så forferdelig mye å hente på det, for de fleste vil jo komme om morgenen og dra om ettermiddagen, slik at du utnytter ikke mye, men kommer noen om kvelden, så kan du finne ledig plass fordi at mange har dratt. Så med å ha tid så kan de utnytte det her noe bedre. Og det er så for oss en forhold for de vite hvor mange som kommer til visse tider. Men det er i prinsippet ingen forskjell på vårt system og det som var på nettet her. Og du kan selvfølgelig bestille på feil bil, men du hadde kanskje ikke mulighet. Det er mulig du må ringe for å slette. Det kan tenkes at du må gjøre. Det hadde vært artig å gå inn og bestilt for samme bil to ganger. Det går sikkert fullt mulig. Ja. Hva gjør de med selve billetten da? Får de tilsendt i posten? Eller? Nei, det de gjør er at når du kommer dit, så har de vel en sånn kamera som sjekker bilnummeret ditt, og så sjekker om du har bestilt eller ikke bestilt. Når jeg parkerte på sånn uteparkering på Gardermoen i fjor, så tror jeg de bare ga blaffen. Altså, de bare mokte deg inn, alle biler. Har du bestilt, så kjør her, stod det, men det var ingen kontroll på om du hadde bestilt. Men du kunne satt opp et kamera, så gjenkjente bilnummer, så sjekke. Ja. Men her betalte du på forhånd, sant? Ja, det kan du også gjøre for å sjekke, da. Jeg betalte etter, der var det bare sånn boks du betalte før du kjørte ut, så de hadde ikke mitt kreditkortnummer på forhånd. Men sagt, det er en måte å identifisere personen på via kreditkortet. Akkurat som du kan gjøre med flybillett og sånne ting. Så det er mange muligheter her da. Det er klart at vi har jo holdt på i to timer med å lage dette parkeringssystemet. Men det er en prototype. Hvis jeg fikk i oppdrag for Avinor her å lage parkeringssystem, så kunne jeg tatt med denne her og sagt, jeg har laget en liten prototype sant, for hvordan vi skal ha det. Og så kan du diskutere sånne problemstillinger. Skal kunden identifisere seg når de kommer? Skal du sjekke bilnummer og se om de har bestilt? Eller skal du bare regne med at det stort sett går bra? Du har jo alltid litt å gå på. Det er en del som ikke kommer, og en del som du overboker litt. Og i verste fall kan du parkere på fortauet der borte og sånne ting. Så de har nok en god del fleksibilitet. Men vi har altså et fullt, komplett program som kunne vært brukt. Men som sagt, som alle andre program, så kan dette utvides og forbedres. Men jeg tror ikke de hadde noe sjekk på bilnummeret, om det var riktig. Men i og med at du har betalt, så på en måte så er det ditt problem der som kunde hvis du oppgitt feil bilnummer. Men du har jo kvitteringen på betalingen, så du vil sikkert få lov å parkere likevel. De trykte ikke en knapp for å sjekke om ledig plass. Når du oppgav datoene, så sa de om det var ledig plass eller ikke. Det er fullt mulig for oss. Vi har ett minutt igjen. Jeg skal bare vise hva du kunne gjøre hvis du ville ha det. Her trykker jeg bevisst den knappen, og det har visse fordeler. Men det jeg kunne gjort her, jeg kunne hatt en event, after update event, så kunne jeg kalt kom ledig klikk. Altså det er bare en hva virker systemet da? Nå ser jeg opp i en dato her. Når jeg trykker gå ut av det feltet, så er den sier han, åja, nå var den after det feltet ble updated, da kaller han den samme som den der. Så da slipper jeg å trykke på knappen.
virker det her som et utmerket system. Men altså, da kunne jeg tatt vekk den knappen der. Det er et fritt valg. Men jeg, nå velger jeg det her tilbake sånn som det var, så ikke vi skal bli alt for forvirret. Jeg tar vekk den after update event, delete. Jeg ser på koden og tar vekk den der. Så er det sånn som det var. Greit. Det her må dere jobbe videre med. Vi har egentlig ikke innført noe nytt. Vi har brukt de samme begrepene, men det begynner selvfølgelig å bli mye struktur på det her. Kunsten her var å lage dette ergeret med ledige antall plasser bestilt på hver enkelt dag. Så det blir litt mer handig å holde på med det.